Hjertelig velkommen til dette tredje og siste webinaret som vi har i oppløpet mot pasientsikkerhetskonferansen som er 12. og 13. november. Den faglige rammen rundt årets pasientsikkerhetskonferanse, det er snakk om forbedring. Og snakk om forbedring, det er et dialogbasert verktøy som man kan bruke ute i tjenestene, som både ledere og medarbeidere kan bruke i tjenestene for nettopp å snakke om forbedring. Snakke om hvordan tjenesten ligger an i forhold til arbeidet med pasientsikkerhet og kvalitetsforbedring. Snakk om forbedring, sier de som har brukt det, at gir egentlig en mye bedre eierskap til det å jobbe systematisk med pasientsikkerhet og kvalitetsforbedring i tjenestene. I disse webinarene vi nå har hatt, så har vi tatt for oss ulike områder innenfor verktøyet Snakk om forbedring. Vi åpnet med å ha et webinar om psykologisk trygghet på den internasjonale pasientsikkerhetsdagen. Og så har vi hatt et webinar som har handlet om kontinuerlig læring og forbedringskompetanse. Og i dag skal vi gå til selve kjernen i verktøyet, nemlig brukermedvirkning. Det er på en måte det som får hele det hjulet til å gå rundt, at vi sammen klarer å skape pasientens helsetjeneste, og at vi klarer å snakke om hvordan vi skal skape pasientens helsetjeneste. Vi har med oss gode innledere i dag som skal belyse ulike sider ved brukermedvirkning for oss. Og vårt håp da, det er jo at når dette webinaret er over, så har alle bedre innsikt og forståelse for hva brukermedvirkning på systemnivå faktisk er, og hva det betyr. Og hvordan bruker- og helsepersonell sammen kan jobbe for å utvikle tjenesten. Og hva samvalg er, og hvordan det kan bidra til aktiv involvering og individtilpasset behandling. Det er vårt mål for dette webinaret, og vi håper at det er det dere sitter igjen med når vi er ferdig om ca. 45 minutter. Men før vi går til det faglige innholdet i dag, så tenkte vi at vi skulle introdusere dere for det interaksjonsverktøyet som vi skal bruke på dagens webinar. Og det er også et verktøy som vi kommer til å bruke på pasientsikkerhetskonferansen. Så da kan dere øve dere litt på det nå, og vi kan øve oss litt på å bruke det nå. Så hvis dere finner fram telefonene deres og går inn på slido.com, som dere ser på skjermen foran dere nå. Gi dere litt grann tid så dere finner fram. Og når dere kommer inn der, så kan dere skrive inn koden PSK øverst i høyre hjørne. Og vanligvis så ser vi jo fjesene til alle som vi snakker med når vi har fagsamlinger som dette her, men det gjør vi jo ikke nå. Men for å kunne se dere litt, så oppfordrer vi dere til å skrive inn navnet deres, hvor dere er, og gjerne hvor mange dere er som sitter og følger dette webinaret sammen. Så da bruker vi noen sekunder på det. Da er jeg spent på å se om jeg ser noen jeg kjenner. Lars er med. Det er kjempefint. Grimstad har vi med. Veldig bra. Trondheim er med. Sykehuset Vestfold er med. Stavanger. Jeg ser vi er i alle deler av landet. Veldig, veldig hyggelig å se så mange kjente og noen ukjente navn. Veldig bra. Da hadde vi lyst til å også utfordre dere på et lite innspill i forhold til hva egentlig brukermedvirkning er for dere. Så da skal vi prøve at dere legger inn to ord om hva brukermedvirkning betyr for dere. Så skal vi se om hva vi kan få ut av det.
om hva brukermedvirkning betyr for deg. On top of your mind. Gode ord, viktige ord, ord vi kommer til å berøre i dette webinaret. Alle sammen. Likeverdighet, samvalg, medvirkning. Helt sentralt, selvbestemmelse, autonomi og involvering. Denne skal vi spare på. Rammen inn, glass og ramme, henge på veggen. Viktige ord, viktige innspill fra dere i dag. Da skal vi gå rett på det faglige programmet. Vi kommer til å bruke Slido flere ganger i løpet av webinaret. Og da, dere ser at det er to faner der, en som heter Q&A og en som heter Pulse. Og vi kommer til å legge ut mulighet til å stille spørsmål til foreleserne underveis. Og hvis dere ser at noen andre har stilt et spørsmål dere gjerne skulle ha stilt selv, så kan dere like det spørsmålet, så vil det spørsmålet få en stemme. Så skal vi hente opp de spørsmålene og stille de til foreleserne. Foreleserne etter innlegget, og også avslutningsvis. Og er det noen spørsmål vi ikke rekker å komme inn på, så skal vi ta vare på de, og så skal vi bruke de i Facebook-saker og i nyhetsbrev fra vår side. Så da går vi rett og slett videre til det med brukermedvirkning på tjenestenivå. Og Lines innlegg, det har like stor verdi om vi hører det etter at Kim Fangen har snakket om brukermedvirkning på tjenestenivå. Kim, han er erfaringskonsulent på Sørlandet sykehus og jobber der på en brukerstyrt poliklinikk. Og mens Kim snakker, så kan dere også legge inn spørsmål til han i Slido. Så vær så god, Kim. Takk. Hvordan ønsker dere at vi skal drive poliklinikken? Med disse ordene inviterte Ole Rystad, avdelingsleder ved medisinsk avdeling Sørlandet sykehus i Kristiansand, en liten gruppe HIV-positive pasienter til å utforme en bestilling til sykehuset våren 2012, mener jeg. Ole ville starte en brukerstyrt poliklinikk. Han ville at vi brukere av helsetjenestene skulle få makt og innflytelse til å utforme behandlingstilbudet på poliklinikken. Han presenterte ideen og introduserte teamet på poliklinikken for oss. Han sa så at vi skulle få 3 timer før han ville komme tilbake til å begynne å utforme en bestilling, som så sykehuset ville forplikte seg til å følge. Han ba oss besvare følgende spørsmål. Hvordan ønsker dere at vi skal drive poliklinikken? Hva kan vi gjøre for dere? Så forlot han rommet sammen med helseteamet. Alene igjen satt vi, 10 lett måpende pasientrepresentanter. For meg, og jeg tror for alle som var til stede, var dette et endringsskapende øyeblikk. Jeg følte på et ansvar som gikk langt utover meg og min diagnose. Ole startet en motor i hver og en av oss som gjorde til at vi ble drivere. Vi gikk fra å være passive mottakere til å bli aktive deltakere. Jeg skulle ønske det fantes en måte å måle på hvor mye helse det lå i det øyeblikket. I det grepet Ole gjorde i og med denne invitasjonen. Jeg har hatt tilsvarende opplevelser i inn- og utland. Jeg hospiterte noen dager ved Bloomsbury Clinic i London, hvor de nå i over 20 år aktivt har benyttet seg av pasientene til å styrke og bedre behandlingstilbudet. Først med frivillige, til i dag, hvor de har ansatt 3 personer som deler et kontor og inngår i helseteamet på lik linje med legene, sykepleierne og de øvrige helsearbeiderne.
På Bloomsbury Clinic fikk jeg muligheten til å observere det jeg selv hadde opplevd i møte med andre like personer. Og ikke minst få bekreftet det jeg hadde erfart ved Sørlandet sykehus. Jeg opplevde flere helseendrende øyeblikk. Jeg så en 25 år gammel, nydiagnostisert mann gå fra dyp fortvilelse til avklaring og ro. På en liten halvtime hadde den ansatte pasientrepresentanten justert mannens oppfatninger, løftet ham ut av det mørke hullet han befant seg nede i, utfordret ham, ansvarliggjort ham ved å gi ham trygghet og tillit. Et annet eksempel på denne typen arbeid i Storbritannia er ved Homerton University Hospital, hvor de har utviklet et annet konsept. Der har de peer navigators, altså like personer som fungerer som brobyggere mellom spesialistsykehuset og kommunehelsetjenesten. Og på den måten hjelper de pasientene til raskere mestring av egne liv. I 2015 tok Ole et nytt initiativ til å gå videre med konseptet brukerstyrt poliklinikk. Han startet opp et tilbud for MS-syke. Jeg ble ansatt og fikk muligheten til å følge hele prosessen en gang til. Nå ikke som en deltaker, men som en tilrettelegger. Jeg så det samme skje her som jeg selv hadde opplevd noen år tidligere. Disse og flere tilsvarende opplevelser har gjort meg overbevist og trygg på at her er det store uutnyttede potensialer. Finner vi en god måte å strukturere dette arbeidet på, vil vi ikke bare styrke behandlingstilbudet, men vi vil kunne bidra til en større effektivisering av helsetjenestene gjennom å bedre samhandlingen mellom de ulike aktørene. Siden det ikke finnes noen formell utdannelse for det arbeidet jeg er involvert i, annet enn det livet du har levd og de erfaringene du har gjort deg, har jeg valgt å fortelle om disse personlige opplevelsene som har preget meg og gjort meg trygg på at brukermedvirkning på tjenestenivå kan ha en betydelig helsemessig innvirkning. Mine eksempler er ikke unike. Det finnes mange måter man kan utføre dette på, så lenge man ivaretar noen grunnleggende prinsipper, som for eksempel at vi brukere av helsetjenester må være med som likeverdige partnere i utformingen av tjenestetilbudene. Hva skjer i Norge nå? Til tross for at vi har hatt et stort fokus på betydningen av brukermedvirkning, har vi brukt lang tid på å få til en integrering på tjenestenivå og samordne de ulike tiltakene. Selv om brukermedvirkning er en lovfestet rettighet, og mye har blitt sagt og skrevet om betydningen av dette arbeidet, er det få som har blitt sluppet inn på innsiden, som har fått nøkler og adgangskort, som har blitt en del av teamet. Frykter vi en profesjonalisering av brukerrollen? Er vi redd for at vi på den måten undergraver og svekker det frivillige arbeidet? For noen av oss har det allerede blitt en hel eller en deltidsjobb. Vi mottar honorar og lønn. Og hvordan passer det inn i en tid hvor man tenker mer på besparing og rasjonalisering? Vi kan fort bli en salderingspost. Selv for oss på innsiden er det sårbart arbeid. Vi vet at vi ofte står nederst på prioriteringslisten. At vi fortsatt er avhengige av at noen åpner dører og slipper oss inn og legger til rette for brukermedvirkning på tjenestenivå. Kanskje vi burde hatt en nasjonal fremdriftsplan for dette arbeidet også. Definere noen mål, si noe om hvor vi ønsker å være om 5 år, om 10 år. Og på den måten gi arbeidet mer stabilitet og en tydeligere retning. Selv er jeg involvert i ulike prosjekter som kanskje kan bidra til å styrke utviklingen. På Universitetet i Agder er det nå tatt et initiativ til å etablere et studietilbud som skal fokusere på erfaringskunnskapens betydning og hvordan vi praktisk kan benytte oss av denne i helsetjenestene, i undervisningen og i likepersonsarbeidet. Sørlandet sykehus har igangsatt et virksomhetsprogram kalt Kvalitet og modernisering,
hvor vi blant annet skal styrke og utvikle de brukerrettede tiltakene på tjenestenivå. Vi arbeider nå med planlegging av 3 brukerinitierte prosjekter. Digitale pasientforløp, videre bredding og utvikling av konseptet brukerstyrte poliklinikker, og etablering av en erfaringskunnskapsbank. I den forbindelsen forsøker vi også å stimulere og oppfordre til mer forskning og dokumentasjon av nytte og effekt. Til slutt vil jeg konkludere med at det er spennende tider vi lever i. Og mange av oss er optimistiske til at vi vil få se mer brukermedvirkning på tjenestenivå. Flere helsearbeidere prøver uredd ut nye veier, åpner opp for større inkludering og en styrket dialog. Derfor bør vi bli flinkere til å synliggjøre det som skjer rundt omkring i landet av gode tiltak, slik at vi i fellesskap kan støtte disse og bidra til at de får utvikle seg videre. Jeg våger å påstå at hvis vi leder dette arbeidet i riktig retning, vil brukermedvirkning på tjenestenivå bli et viktig redskap til å møte fremtidens helseutfordringer. Jeg tror at vi både kan styrke de generelle helsetilbudet og samtidig få mer ut av de eksisterende ressursene. Kan vi ikke prøve å finne ut av om den påstanden holder sammen? Kim, tusen takk for viktige blikk på noe som er egentlig en selvfølge for oss alle, for vi er alle brukere av helsetjenesten på et eller annet vis, eller pårørende. Vi bare glemmer av og til når vi tar på oss en annen hatt. Så det var veldig viktige og gode refleksjoner fra deg. Vi har fått inn noen gode spørsmål. Flott. Og det er noen spørsmål som er blitt stemt opp. Okay. Og et av de er fra et brukerperspektiv, rett og slett. På hvilken måte kan jeg som bruker og pasient påvirke behandlingstilbudet? Ja, det er jo ikke så lett. Man er jo på en måte, som jeg sa, avhengig av på en måte at noen åpner dørene, men jeg tror jo det er viktig at hvis vi klarer å spre informasjonen om hva som foregår, så kan vi jo bruke dette som kanskje som en brekkstang til å begynne å snakke om det. Og jeg tror jo at det er en større interesse, større engasjement nå blant helsearbeiderne til å komme videre. For det så vi jo nå med brukerstyrt poliklinikk på Sørlandet sykehus, at det tok litt tid før man på en måte ble komfortabel med konseptet. Da. Ja. Og så er det noen som har spurt, når ting er brukerstyrt, betyr det at det er brukerne som bestemmer? Det kan jo kanskje trigge noen, liksom. Hvor ligger beslutningsmyndigheten i et behandlingstilbud som er brukerstyrt? Ja, jeg tenker at ordet brukerstyrt, begrepet brukerstyrt, var jo et redskap for Ole Rystad enn det faktisk beskriver nøyaktig hva det er snakk om. Han ønsket jo på en måte å snu ting på hodet, han ønsket på en måte å forplikte sykehuset til å følge våre bestillinger, derfor kalte han det for brukerstyrt. Men i realiteten så er det jo mer snakk om et teamarbeide. Legen er fortsatt legen, sykepleieren er sykepleieren, og jeg er pasienten. Ikke sant? Men det er hvordan vi samhandler, og hvordan vi i fellesskap prøver å ta et ansvar for å gjøre ting bedre. Og så er det noen som lurer på om dette får noen konsekvenser for administreringen av arbeidet på poli, om det blir det mer administrasjon rundt å ha en sånn arbeidsform? I utgangspunktet ikke. Altså, det er jo viktig å tenke på at altså, når vi begynte, så la vi kanskje en del oppgaver til spesialistsykehuset som strengt tatt tilhører kommunehelsetjenesten. Men det er jo veldig klar over nå, at vi sørger for at det som skjer på spesialistsykehuset hører til der, og at vi da heller sørger for å få opp gode tilbud utenfor sykehuset. Da. Så det skal på en måte ikke være, det kan jo være en omstrukturering av hvordan man jobber, men det skal jo egentlig være effektiviserende og ikke kompliserende. Ja. Man må tenke nytt. Man må tenke nytt. Gå ut av boksen, som er et slitt begrep, men egentlig ganske godt. Ja. Og det er jo der vi på en måte også blir en viktig aktør, da, i forhold til å faktisk ta en del av ansvaret. Ja. Veldig bra.
Dere har fortsatt mulighet til å stille spørsmål til Kim på Slido, for vi skal ha en liten prat helt på slutten av webinaret i dag også. Men tusen takk til deg så langt, Kim, for dine refleksjoner. Og da tror jeg vi skal ha Line med oss igjen, at teknikken står oss bi. Så der har vi presentasjonen til Line, og da skal vi få høre om brukermedvirkning på systemnivå. Vær så god, Line. Ok, men da, dere, da beklager jeg alt dette, og så er jeg back on track med PowerPointen min, så nå kan jeg snakke rett inn i den. Og som jeg sa i stad, dette med at brukervirkning er lovbestemt, det er jo noe som vi nå kjenner til, og som vi alle sammen forsøker å etterleve, men vi sliter litt med å finne ut i praksis hvordan vi skal etterleve det. Jeg er helt sikker på at Kim har sagt veldig mye smart om både individnivå og tjenestenivå, og helt sikkert litt innom systemnivå også. Men som sagt, de tre nivåene. Brukermedvirkningstrappa. Jeg hørte nå i slutten at det kom et spørsmål i forhold til dette med begrepet selvstyrt, og det er klart at det ligger jo forskjellige. Det er jo også en del av den jobben vi trenger å gjøre nå, kanskje. Det er å gå mer inn i alle disse begrepene, hva de faktisk betyr, og hva det innebærer for det enkelte nivået, for den enkelte virksomhet. Og det er klart at selvstyrt, som står øverst oppe i trappa når det gjelder graden av involvering, er jo kanskje først og fremst å oppfatte sånn som at hvis du har et tiltak som er helt styrt av brukere, for eksempel sånn som retretten har vært, eller Wayback, brukerorganisasjoner og sånn, er jo selvstyrt, ikke sant? Og så er vi der hvor jeg var i stad. De fire øverste delene av trappa er jo relevante, men det er jo vanskelig også. Og at styret har heller aldri vært meningen med brukerbevirkning på systemnivå, at det er brukeren som skal overta og styre skuta. Det vi har ønsket å oppnå med brukerbevirkning, også på systemnivå, er jo at vi skal ha medbestemmelse. Så det nest øverste trinnet der er det vi hele tiden higer etter. Og det betyr at når vi er med som brukerrepresentanter inn i brukerutvalg og annet utviklingsarbeid, så skal vår stemme da gjelde like mye som de andre stemmene, og vi skal være med og bestemme i samme grad som de andre da i samme rom da, eller bestemmer, ikke sant? Og så er det forskjellige måter å samle inn brukerkunnskap på, som jeg skal komme litt tilbake til. Det er veldig kort tid å snakke 8 minutter om brukermedvirkning. Men i hvert fall, denne modellen håper jeg dere også kjenner til. Kunnskapsbasert praksis, som vi alle sammen nå søker å jobbe etter, håper jeg. Det er jo på en måte for oss som har drevet med brukermedvirkning i så mange år, så er jo det en seier at vi nå liksom har en modell som løfter brukermedvirkning og brukerkunnskap opp i en sånn tredeling sammen med erfaringsbasert kunnskap, som i denne sammenhengen handler om den kliniske erfaringen, ikke sant, og den faglige erfaringen i felt, og den forskningsbaserte kunnskapen. Og så er det jo sånn at det er jo ikke alltid at vi, nå skulle jeg liksom få den til å bevege seg, det gikk litt fort. Det er ikke alltid sånn at det skal være brukermedvirkning for brukermedvirkningens skyld. Det er noen ganger så er det naturlig at brukermedvirkning og brukerkunnskapen har litt mindre plass, og for eksempel forskningen har litt større plass, men det skal være i et sånt godt dynamisk samarbeid, ikke sant, hvor vi bytter på, og hvor ikke minst dette med at vår kompetanse, vår brukerkunnskap og brukerkompetanse er likestilt annen kompetanse. Og dermed blir vi også likestilt når det gjelder deltakelse og medbestemmelse i de prosessene hvor det er relevant med medbestemmelse. Denne pleier jeg alltid å ha med, fordi at jeg synes den beskriver veldig, veldig bra hvorfor dere i fag og forskning skal ha med brukerstemmen. Fordi at det er noe med at den kompetansen, den måten som vi som brukermedvirkere har erfart, men også generalisert kunnskapen vår på, gjør at vi har en stemme som det er veldig vanskelig å
og liksom lese seg til, og det gjelder jo I alle sammenhenger, ikke sant? Fordi alle har jo en brukererfaring på et eller annet, sånn at, og alle vet noe om det, at det vanskelig å forklare noe som ganske sånn, ja, komplisert til noen som ikke har opplevd det, og derfor så tenker jeg liksom at når noen skal snakke med meg om alkoholproblemer, så kjennes det litt ut som at man snakker om at jeg slenger øl I hodet, liksom. Ja. Men I hvert fall, disse systemnivåene hvor vi da kan ha brukmedvirkning, det jo da på de tre nivåene som jeg sa, men når vi da på systemnivå, så det jo veldig naturlig at vi trekker inn bruker- og pårørende organisasjoner og deres representanter. Og det handler jo om at de har en aggregert kunnskap, det at de har organisert kunnskapen sin og generalisert bruker- og pårørende kunnskap, og de representerer flere enn seg selv, og så det også selvfølgelig interessepolitiske organisasjoner, men de skal også kunne levere på dette med brukerkunnskap og bruker- og pårørende erfaring. Så det jo etter hvert nå kommet mange erfaringskonsulenter, det å ansette noen I tjenesten med egen erfaring som kan bruke den erfaringen til å påvirke og utvikle tjenestene som en likeverdig part av teamet. Så det dette med tjenestedesign og brukerreiser, det også en form for brukermedvirkning på systemnivå, men egentlig så det disse begrepene, egentlig så handler, I hvert fall fra mitt perspektiv, så handler tjenestedesign og brukerreiser mer om å samle inn kunnskap fra brukerne og pårørende. Og til slutt det å spørre brukere og pårørende via undersøkelser og forskning og kunnskapsinnhenting. I helsedirektoratet så har vi, som jeg sa, vi har et strategisk utviklingsområde nå som vi kaller for brukeren først. Og det betyr at vi skal satse hardt på brukermedvirkning både internt I helsedirektoratet og medvirkning generelt. Ikke bare brukermedvirkning, men medvirkning generelt I helsedirektoratet. Og også at vi skal bidra til å øke kompetanse og bidra til at det blir økt brukbevirkning I tjenestene. Vi har en utrolig god visuell fasilitator som leder dette arbeidet, som heter Karin Jan Kallevik, og hun har laget denne tegningen som jeg da gjerne bruker, fordi at den forteller så veldig tydelig, synes jeg, hvordan dette med brukmedvirkning på systemnivå må fungere. Fordi at når vi da får et oppdrag inn I helsedirektoratet, da trenger vi med en gang å få på brukerne og brukerkompetansen på systemnivå for å finne ut hvordan vi skal løse dette oppdraget. Så kommer vi inn I denne pukkeren som dere ser, som handler egentlig mye om det jeg sa som jeg kalte for tjenestedesign, brukereiser, workshop, tjenestedesign, spør bruker og alt dette her. Og når vi har samlet inn det, så må vi fortsatt ha brukmedvirkning I arbeidet fram mot dette produktet. Tenker, det gjelder på alle nivåer. Og det sånn da at det kan si at jeg tenker det at I Norge så har vi vært veldig gode faktisk på å få til brukermedvirkning på systemnivå. Vi har veldig åpne dører inn I systemet, og våre kollegaer, brukerkollegaer I andre land ganske imponert ofte over hvor lett tilgang vi har liksom til høyt oppe I systemet. Men det som vi sliter med I Norge kanskje mer å få I gang den grasrotbevegelsen og denne bevegelsen nedenifra og opp I systemet. Og da det jo liksom mange som spør, ja, men hva hjelper det noe å ha denne brukermedvirkningen på systemnivå? Hva hjelper det individnivået? Jo, fordi vi med og lager gode kvaliteter I tjenestene, ikke sant? Vi hjelper så tilbudet treffer bedre der ute når dere har med den brukerstemmen fra begynnelsen av. Et godt eksempel pakkforløp, psykisk helse og rus. Vi har hatt med brukere I hele den prosessen, så det sikkert mange som har mange meninger om det. Men det vi vet I hvert fall at I pakkforløp, psykisk helse og rus det lagt inn en god del brukermedvirkningsprinsipper og aktiviteter som fører til økt brukermedvirkning, som da har kommet inn fordi vi har hatt brukermedvirkere på systemnivå. Og når det gjelder bruker- og pårørendemedvirkning I praksis, så jo det et forbedringsarbeid, fordi at det handler om at hvis man skal ta brukerstemmen inn I systemendringsnivå, så må man også være villig til å endre seg, og da liker jeg jo denne her spesielt godt.
Det vi ofte har erfart som har jobbet som brukermedvirkere på systemnivå, jo at vi har får til mye og får inn mye i offisielle dokumenter og så videre, men så det vanskelig å få det gjennom det som jeg noen ganger kaller for glavalaget, det mellomlaget, hele det tjenestelaget som ligger imellom systemnivået helt øverst og brukerne som skal motta tjenesten helt ytterst. Og det her vi må inn og jobbe nå, og det her vi har stort potensial som jeg håper at jeg har inspirert dere litt til å gjøre nå. Så da tror jeg brukte tiden min her. Takk skal du ha, Line. Som vanlig god innsikt får vi når vi lytter til deg og dine erfaringer med brukermedvirkning på systemnivå. Vi bare skyter inn et sånt lite spørsmål som blitt stemt fram som et viktig spørsmål som mange vil ha svar på her. Og det om du har noen tanker rundt det med hvordan vi rekrutterer brukerrepresentanter til brukermedvirkning på systemnivå. Har du noen gode råd eller noen god erfaring knyttet til det? Ja, fordi det jo ofte sånn at mange spør om det, fordi det er jo ikke uvilje til å drive med brukermedvirkning, men mange opplever jo at det mangel på brukerrepresentanter. De vet ikke helt hvordan de skal finne dem i sine lokale områder. Da. Så da vil jeg alltid anbefale at man tar kontakt med sentralleddet i brukerorganisasjonene, og at man eventuelt motiverer og jobber litt sånn bevisst på å finne pasienter og brukere i nærmiljøet sitt og prøver kanskje å koble dem på en brukerorganisasjon, invitere brukerorganisasjonen på besøk for å informere brukerne, altså at man bidrar litt til å hjelpe til å bygge brukermedvirkning sammen med organisasjonene. Ja, gode råd altså. Og så har vi også fått inn et spørsmål i forhold til om vi kan formidle hvor man kan finne ressurser i forhold til opplæringstiltak og den type ting med brukermedvirkning. Og det tror jeg faktisk vi skal samle en liten sånn lenkesamling og legge inn på nettsiden vår, der som vi publiserer webinaret i etterkant. Så kan det være noen gode tips til hvor man kan finne god opplæringstiltak og god kompetanseheving i forhold til det med å drive med systematisk brukermedvirkning. Veldig bra. Ja, tusen takk skal du ha, Line, og takk for at du holdt ut de tekniske problemene. Takk for at dere holdt ut. Men vi kom i land, så det veldig, veldig fint. Så takk skal du ha for ditt innlegg i dag, Line. Takk for det. Ha det godt. I januar i 2015 så skrev Per Egil Hegge i Aftenposten at ordet samvalg hadde kommet inn i den nyeste utgaven av Norsk medisinsk ordbok. Og det jo sånn at vi vet i Norge når vi har fått et nytt ord, når Per Egil Hegge skriver om det i Aftenposten, da skjønner vi at da har det kommet et nytt begrep inn i norsk terminologi. Og det jo et ord som sikkert betyr litt forskjellige ting i ulike sammenhenger, men det har virkelig begynt å få et reelt substansielt innhold i helsetjenesten. Og til å belyse spørsmålet om hvordan vi kan bruke samvalg til å involvere pasientene i beslutninger om egen helse og egen behandling, så vi så heldige at Simone Kienlin her sammen med oss i dag, og hun spesialrådgiver i Helse Sør-Øst i forhold til samvalg, samhandling og brukermedvirkning. Og når jeg tenker hvor skal jeg henvende meg for å bli litt klokere i forhold til samvalg, da tenker jeg alltid på Simone. Og det fortsatt mulig å stille spørsmål, selvfølgelig, til Simone i Slido. Vi skal ha en liten prat på slutten av webinaret når hun ferdig med sitt innlegg. Men vi gleder oss til å høre deg, Simone. Vær så god. Tusen takk. Ja, da har vi kommet til brukermedvirkning på individnivå. Og samvalg da en form for brukermedvirkning på individnivå i beslutningssituasjoner. Så ta en titt på dette kartet som dere ser i presentasjonen. Disse veiene kan vise ulike samtaletyper, og også innenfor helse så har vi jo mange ulike samtaletyper. For eksempel en kartleggingssamtale eller en utskrivningssamtale. Men så har vi også disse sentrale beslutningssamtalene.
Så når man står overfor et helseproblem som krever et valg, at man skal ta en beslutning, hvor det finnes flere tilgjengelige og forsvarlige behandlingsalternativer, hvor det ikke finnes ett riktig valg, men valget avhenger av hva som pasientens preferanser, så skal vi gjøre samme valg med våre pasienter. Så når vi har et helseproblem som krever et valg, hvor vi har flere tilgjengelige behandlingsalternativer, så skal vi gjøre samme valg. Og det kan være i mange ulike, det er aktuelt i mange ulike problemstillinger, både i spesialist og i primærhelsetjenesten, ikke minst. Og noen eksempler på dette kan være behandling av diabetes, skal man velge pumpe eller noe annet. Valg av prevensjon, det har sikkert mange stått overfor. Her kan man ikke uten videre vite hva som viktig og riktig for den enkelte. Behandling av depresjon et annet eksempel. Her finnes det både medisiner og annen psykologisk behandling, og der innebærer det ulike fordeler og ulemper. Hjertekirurgi, åpen eller minimalt invasiv, det var et valg som kongen tok for nylig. Og samvalg selvfølgelig også alltid aktuelt ved screeningundersøkelser. Skal man screenes eller ikke, for eksempel? Så det disse eksempelproblemstillingen her har til felles, jo at det finnes da flere ulike alternativer som medfører ulike fordeler og ulemper, og derfor samvalg aktuelt. Så det et møte mellom helsepersonell og pasient, pårørende, hvor da samvalg finner sted. Og det en metode for hvordan kommunikasjon kan struktureres for å ta en beslutning som passer best for den enkelte pasient. Og det skal vi gjøre ved å ta hensyn til beste tilgjengelig forskning når vi drøfter alle behandlingsalternativene for sammen da å komme frem til en beslutning. Og så det sånn at vi som helsepersonell, vi har kunnskap om det medisinske. Og pasienten eksperten på sitt eget liv, kommer ofte inn med egne vurderinger og preferanser, verdier og preferanser. Men samvalgskonseptet på denne måten her fortsatt ikke helt fullstendig. Fordi vi må anerkjenne at pasienten også i stand til å ta en vurdering på det faglige, og komme inn med kunnskap, helt essensiell kunnskap i beslutninger, men vi må bidra til at pasienten kan ta slike faglige vurderinger sammen med oss. Og det handler om måten vi presenterer informasjon på til pasienten. Så det da hva samvalg og hva det handler om. Så hvis vi går tilbake til dette kartet og samvalgsprosessen, så tenker dere kanskje nå hva egentlig nytt med dette? Og som ble nevnt her tidligere, så begrepet samvalg relativt nytt, men det betyr ikke at vi ikke har praktisert samvalg i en årrekke før det. For det blir det jo absolutt gjort og har blitt gjort. Men vi ser at forskning viser at vi må løfte kvaliteten på beslutningssamtaler, og vi må også løfte omfanget av samvalg. Så her har vi fortsatt et stort forbedringspotensial. Så hvordan kan vi gjøre det? Og da finnes det ulike tiltak for å understøtte denne samvalgsprosessen. Og jeg skal bare nevne noen her. Noe som helt essensielt, det kunnskapsbasert pasientinformasjon, som grunnlaget for at vi skal kunne gjøre samvalg med pasienter. Og da ikke bare at informasjonen skal være kunnskapsbasert, men også måten den presenteres på helt avgjørende for at pasienter og pårørende har mulighet til både forstå informasjonen, kunne kritisk vurdere den og anvende denne helseinformasjonen. For eksempel hvordan man presenterer tall om nytteeffekt av en behandling. Det skal gjøres på en helt spesiell måte, slik at pasienten faktisk kan være med å forstå dette her. For det faktisk ikke så enkelt. Et annet tiltak å styrke pasienters og pårørendes helsekompetanse. Og for eksempel ved at man gjennom dialog avdekker at en pasient har lav helsekompetanse, så må vi tilpasse informasjonen deretter. Et annet eksempel som kan styrke helsekompetansen, spesielt på det med samvalg, at vi har akkurat laget en ny podcast som heter Godt samvalg. Den ligger på samvalg.no, men også på Spotify. Så her kan pasienter og pårørende få med seg tre enkle spørsmål som de kan ta med seg inn i konsultasjonen, og det vil da føre til bedre kvalitet på beslutninger.
Så finnes det også noe som heter samvalgsverktøy, og det kan være både enkle brosjyrer, og det kan være mer avanserte nettbaserte verktøy, som kan understøtte samvalg, og de er både for pasient, pårørende og kan være en støtte for helsepersonell, og de kan brukes før, i eller uavhengig av konsultasjonen eller dialogen med helsepersonell. Og per i dag så ligger det da 13 verktøy av disse verktøyene ute på helsenorge.no. Men så tenker dere kanskje nå at ja, men det finnes ikke noen verktøy akkurat for de problemstillingene som jeg sitter overfor med mine pasienter, eller som jeg som pasient sitter overfor. Og da er svaret på det, selvfølgelig så skal vi gjøre samvalg også uten verktøy. Og vi har og er i ferd med å utvikle et rammeverk for kompetanseheving som heter Klar for samvalg. Her finnes det ulike moduler til ulike målgrupper som kan benyttes. Og en helt sentral del i dette rammeverket som skal øke kvaliteten på beslutningssamtaler er 6 steg til samvalg. Disse 6 stegene som vises her, det er en struktur for ideell gjennomføring av samvalg som man kan benytte. Og her er rekkefølgen av betydning, og bak hvert av disse flaggene så ligger det noen kriterier knyttet til informasjonsdeling og kommunikasjon mellom pasient og helsepersonell. Og for å gå bare veldig kort igjennom, så skal vi først identifisere hva er egentlig helseproblemet her, hvorfor skal vi ta en beslutning. Så skal vi invitere pasienten med inn og si at forklare pasienten, gi en begrunnelse til hvorfor bør du være med og ta dette valget. Så skal vi presentere alle alternativene, inkludert fordeler, ulemper og nytteeffekt. Så skal vi gjøre en avveining. Hva vektlegger egentlig pasienten? Hva er viktig for den enkelte pasient? Så skal vi ta en beslutning, og det kan både være å ta beslutning her og nå, eller å bestemme og utsette beslutning. Og så skal vi avtale en plan videre og konkretisere hvordan vi gjennomfører valget. Så det var en veldig rask smakebit av samvalg, så jeg er spent på om det kommer inn noen spørsmål i tillegg, og jeg kan også svare i etterkant, kan jeg ikke det, på Facebook? Det kan du, Simone, og tusen takk skal du ha. Du, det er en ting jeg lurer på, da, ja. Som vi lurer på i vår avdeling alltid. Kan vi måle samvalg? Ja, det var et veldig godt spørsmål, og det kan vi. Man kan både måle det pasientopplevd samvalg, man kan måle klinikeropplevd samvalg, og man kan måle det uavhengig med en observatør. Og vi har måleinstrumenter som er klare til bruk for akkurat dette. Og faktisk nå gjennomføres det i dag, og i dette tidsrommet her, en undersøkelse på Ahus på sengeposter i samråd med FHI og Helse Sør-Øst og Ahus, hvor vi da måler pasientopplevd samvalg på utvalgte sengeposter. Og disse dataene skal da brukes til kontinuerlig forbedring på Ahus, så det er kjempespennende. Det er et utrolig konkret og viktig virkemiddel, og som vi kommer til å legge inn som en ressurs inn i snakk om forbedring. For det spørsmålet får vi ofte fra tjenester som bruker snakk om forbedring. Hvis vi skårer oss lavt, hva gjør vi da? Og da kan man i hvert fall måle samvalgspraksis hvis man skårer seg lavt på brukermedvirkning. Jeg har lyst til å invitere deg opp igjen, Kim, før vi avslutter. Vi er litt på overtid, men vi kan ikke slippe dere riktig enda når vi har dere her og med dette viktige temaet. Og så et spørsmål til som har kommet opp til deg, Simone, det er dette med hvis vi liksom, nå er vi blitt skikkelig inspirert, nå vil vi sette i gang med samvalg. Jeg vet ikke om vi har noe system for det der hvor jeg jobber. Hva er liksom de viktigste tingene å ta tak i først hvis man vil gjøre dette på en systematisk måte? Ja, det finnes flere måter å gå frem på, men jeg tenker det første, hvis man er på en avdeling og har lyst til å bli bedre på dette, så er det å identifisere problemstillinger hvor samvalg er aktuelt, som gjøres, altså valg hvor det gjøres ofte, så man setter fokus på de, finner ut hva har vi informasjon til pasienter her, hvordan informerer vi pasienter, finnes det tilgjengelige verktøy, trenger vi kanskje et kompetanseløft? Ønsker vi å gå noen kurs for å bli enda bedre på dette? Og så kan man jo selvfølgelig også sette i gang tiltak for å måle samvalg hvis man ønsker det. Så det er noen tips. Og så synes jeg det var så artig å høre at dere hadde laget en podcast sammen. Kim, får høre litt om den. Ja, nei, Simone og jeg har jo jobbet mye, mye sammen. Vi holdt på blant annet med å utvikle et HIV-verktøy. Ja.
samvalgsverktøy. Det klart at du spurte jo tidligere ikke sant, i forhold til hvordan man kan påvirke slik at det blir mer brukermedvirkning, og da tenker jeg jo at samvalg et veldig bra verktøy i forhold til å introdusere en ny måte å ha dialog med helsearbeideren din på. Mm. Og hvis det da på en måte ikke det en som på en måte ikke så trygg på det, så har man jo da her en mal man kan følge. Mm, nettopp. Mm. Og så det jo alltid sånn tilbakevendig, ja, hvordan skal vi bygge kompetansen i faktisk å drive samvalg? Du sa det, vi har jo gjort det bestandig, og sånn det med mange ting. Vi har jo gjort det, men har vi gjort det systematisk og godt nok? Og da nevnte du jo dette med det opplæringskonseptet som kan være mulig å bruke for liksom å styrke den gode kompetansen i tjenesten i å drive reelt samvalg. Mm. Absolutt, og ofte så ser vi at det kun små strukturelle endringer som skal til i en samvalgsprosess for at det faktisk blir mye bedre kvalitet. Så det viktig å huske på. Ja. Tusen takk skal dere ha. Nå skal vi gå til avslutningen på dette webinaret, litt på overtid, men vi håper virkelig at dere sitter igjen nå med mer innsikt i brukermedvirkningens hemmeligheter, hadde jeg nær sagt, både på system og på tjenestenivå og på individnivå, og at dere har fått lyst til å utforske noen av disse områdene mer, lyst til å høre på Simone og Kims podcast, eller lyst til å undersøke hvordan dette opplæringsprogrammet hvordan dere skal rekruttere brukere til reell medvirkning. Så vi kommer til å legge ut dette webinaret, sånn som vi gjør med de andre webinarene, på vår nettside www.pasientsikkerhetsprogrammet.no. Og der finner dere også snakk om forbedring, hvis dere ønsker å ta i bruk det dialogbaserte verktøyet for å få et bilde av hvordan virksomheten deres ligger an i forhold til det systematiske arbeidet med pasientsikkerhet og forbedringsarbeid. Men før dere logger dere av, så har vi lyst til å gå tilbake til Slido igjen og be om at vi gjør en kort liten evaluering av dagens webinar. Så da blar vi oss gjennom den evalueringen i forhold til, da bare klikker dere, svarer dere fortløpende etter hvert som de spørsmålene kommer, om hvor tilfredse dere var med webinaret som helhet. Vi veldig interessert i å få tilbakemeldinger, og vi har fått masse tilbakemeldinger i spørsmålene, også på Slido, så det veldig, veldig, veldig positivt. Så vi kan bare bla oss gjennom og klikke en score, så vi kan lære og vi kan drive med kontinuerlig forbedring av våre webinarer. Det egentlig ganske vesentlig for oss da. Veldig bra. Vi har flere spørsmål på evalueringen vår, som vi kan gå videre på. Om innholdet, om dere opplevde at dette innholdet var relevant i forhold til der hvor dere er. Veldig fint. Dette så verdifullt, og det veldig viktig for oss å se hvor godt vi har truffet med innholdet. Nå var vi egentlig aldri i tvil om at dette innholdet skulle treffe, men at vi traff akkurat deg som hørte på og var med på webinaret i dag. Da kan vi gå videre til neste spørsmål. Relevansen var stor. Vi går videre. Legg gjerne inn en kommentar hvis dere har det. Så hører vi stemmene deres i forhold til hvordan dere har vurdert det. Og nå får vi øvd oss på å bruke Slido, for det skal vi bruke på pasientsikkerhetskonferansen. Og dere kan være superbrukere ute i tjenesten når dere sitter og ser på pasientsikkerhetskonferansen med noen kollegaer som ikke har brukt det før. Så dette en slags sånn train-the-trainer-metodikk vi driver med nå. Bildet ser ut til at det var bra. Vi går bare videre.
Og det var en veldig høy score til at vi snublet litt, men da snublet vi kanskje med stil. Kanskje det det dere evaluerer oss til da. Det veldig bra. Da lærer vi sammen. Dette var kontinuerlig læring for oss også. Og gode kommentarer og temaer til senere webinarer setter vi utrolig stor pris på. Vi har ingen flere webinarer nå før pasientsikkerhetskonferansen, men vi skal helt sikkert ha webinarer etter konferansen igjen, og det vil vi bekjentgjøre fortløpende. Så da vi ved veis ende I dag. Tusen takk til alle dere som bidro med både spørsmål og stemming på spørsmål, og innspill på evalueringen. Vi skal bruke det alt sammen. Hvis dere ikke har meldt dere på pasientsikkerhetskonferansen, så gjør det. Jeg tror vi bikker 1000 I dag, men vi I cyberspace, så det plass til alle. Det blir en spennende konferanse, og det blir enda mer snakk om forbedring de to dagene vi skal ha pasientsikkerhetskonferanse. Så ta med deg en kollega, meld deg på pasientsikkerhetskonferansen. Håper vi ser dere der. Takk for I dag.